Helse og omsorg er med i et læringsnettverk om gode pasientforløp. Og i forbindelse med det så ønsker vi at du som innbygger i møte med oss i hjelpeapparatet skal bli spurt spørsmålet hva er viktig for deg. Er pasienten vår til spurt hva som er viktig for henne? Ja, hun har sagt hun har lyst til å trene på god funksjon slik hun kan få flytte seg selv med rullator. Vi er jo å komme sjå på morgenen og få hjelp til å kle på meg og komme over i elektrisk stolen. Og få en tur, klare å komme ut og, med egen hjelp. Det som er viktig for meg er å bli sett, hørt og lyttet til. Det er et bra arbeidsforhold. Jeg får styre med det som er interessen min, blant annet. Grunnen til at vi spør hva er viktig for deg, er for å finne rett måte å hjelpe deg på. Du er ekspert i ditt liv.